Er du på? Det er jeda på her. Du får filme ned på hva jeg gjør der. Se da, om vi kan se noe. Ser du snill da? Ja, er det nå. Hvor mange kroker har du her, så er det? 2-3 kroker. Ok, har du... Helvete! Den tar ikke jeg, ja. Du! Skriv på den, da! Fytte helskapen! Stor takk, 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 dere. Det diger. Pass deg, Dinka. Pass deg. Pass deg, pass deg. Har du sett, da? Oi, oi, oi. Det var artig. Ja, moro. Hvor mye veier den, da? Den tipper jeg en... Skal jeg si for deg? 5 kilo? 5-6 kilo, kanskje? Rundt 5 kilo, ja. Er det noe å slippe ut den etter nå, da? Nei, det har jeg ikke sluppet ut i. Fann slipper ut disse grønningene, der. Det som jeg har vært med å sette opp, at jeg... Ja, ja. Pass deg! Ja, det er fint. 7 kilo! Åh, 7 kilo, ja. Så stor, ja. Ja, Thor? Ja, da gikk på så fort jeg fikk opp den på 7. Ja. Gikk på et tell her. Jeg lurer på noe. Tenkte da. Ja. Se bremsen går. Det er litt større spennende. Ja. Jeg fikk til meg en bremsen mye rett her. Hæ? Jeg fikk til meg en brems. Utras litt her. Akkurat som er litt grøvere, eller? Nei, den er svær. Han står stille. Du, vent litt, der kommer den. Kommer den. Oi, herlig. Stopp. Har du sett, da? Har du sett, da? Den er større. Den er større, tror jeg. Den er i hvert fall feitere. Ja, Thor? Ja, det er jo moro å ha på sted, da. Ja. Den snakket som om det, som ikke har vært noe søtt og tatt seg ledig, så er det... Det var 10 sekunder fra du satt fra utstyret, så smalt det her. Inne samtidig, så her. Skal jeg litt... på filmen, da. Det var ikke ditt, eller? Jo, blodig alvor.